I denne videoen skal vi se på 2. verdenskrig i Asia, også kalt Stillehavskrigen. Dette er en del av modul 5 som strekker seg fra 1914 til 1945. Mens 2. verdenskrig i Europa er situert rundt Tyskland og deres ønske om å undergrave Versailles-traktaten, er 2. verdenskrig i Stillehavet sentrert rundt Japans ønske om å bli en regional stormakt. Og vi skal i denne videoen se på følgende. Vi skal se på Japans krigføring i Kina i perioden 1931-1937. Vi skal se på veien mot Pearl Harbor og den japanske framgangen umiddelbart etter angrepet. Vi skal se på Midway som et vendepunkt og den amerikanske øyhoppinga på veien mot Japan i perioden 1943-1945, før vi avslutter med angrepet på Hiroshima og Nagasaki i august 1945. I denne perioden har mange europeiske nasjoner fremdeles kolonier i Asia. Storbritannia, Frankrike og Nederland kontrollerer store områder. Filippinene er kontrollert av USA, mens Japan må ta til takke med små og ubetydelige øyer ute i Stillehavet. Dette endrer seg etter 1931, når Japan på jakt etter råvarer og områder angriper det nordlige Kina. Det nordlige Kina, et område kalt Manchuria, er på dette tidspunktet preget av indre uro og oppsplittelse, og et lett bytte for den moderne og effektive japanske hæren. De får dermed rask kontroll over det nordlige Kina, og prøver i 1937 å invadere resten av Kina. Dette skal derimot vise seg å være et litt for ambisiøst prosjekt for Japan, og de skal bruke resten av 2. verdenskrig på å prøve å få kontroll over det gigantiske og folkerike området. Og vi kan se fra dette kartet at selv etter 15 år med krigføring i Kina, er det fremdeles kun små deler av landet som er under japansk okkupasjon. Det er derimot den japanske krigføringen Kina lykkes med er å skape massivt press og sanksjoner mot Japan fra Vesten, og da spesielt USA. Her sanksjonene når sitt høydepunkt sommeren 1940, når USA nekter å selge Japan mer olje. Alternativet for Japan er nå tilbaketrekning eller krig. Oljeressursene i området befinner seg i det nederlandske Indonesia, men før de kan ta de her oljeressursene må de gjøre noe med amerikanske og brittiske krigsskip i området. De beslutter at den eneste realistiske løsningen er et massivt overraskelsesangrep på den amerikanske stillehavsflåten som er ankret opp på Hawaii i Pearl Harbor. Angrepet finnes det 7. desember 1941 og er en massiv japansk suksess. Målet er altså å sette amerikanerne ut av spill og så i en serie med angrep ta over franske, brittiske og nederlandske kolonier i området. Håpet er at etter dette er gjort, skal de klare å presse USA til en fredsavtale som sikrer Japan kontroll over de her områdene. Japanerne undervurderer den amerikanske krigsviljen katastrofalt, og den amerikanske presidenten lover at uansett hvor lang tid det her skal ta, og uansett hvor mye det skal koste, så skal Japan knuses. Men i begynnelsen går det Japans vei. Etter en rask og brutal krigføring fall det britiske Malaysia, Indonesia, Indokina og japanske tropper truer India og Australia. Men i juni 1942 gjør de en katastrofal feil. I et forsøk på å synke de resterende 3 amerikanske hangarskipene i Stillehavet, ender de i stedet selv i et bakholdsangrep og mister store og uerstattelige skip i sjøslaget Battle of Midway. Og i motsetning til USA har ikke Japan den industrielle styrken til å erstatte de skipene de mister. Og etter dette har amerikanerne herredømme på havet, og krigen blir stadig vanskeligere for Japan. USA hopper nå fra øy til øy i Stillehavet og nærmer seg sakte, men sikkert Japan. På veien dit må de utkjempe brutale og nådeløse slag, som eksempelvis øyene Iwo Jima og Saipan, der japaneserne bokstavlig talt slåss det siste mann. Til tross for en håpløs krig og en voldsom bombing av japanske byer, nekter de å overgi seg mot den amerikanske overmakten. Den nye amerikanske presidenten Harry S. Truman beordrer bruken av et nytt type våpen de har utviklet, atombomber, som slippes på Japan i august 1945. Etter at byene Hiroshima og Nagasaki er pulverisert i løpet av sekunder, overgir Japan seg endelig 15. august 1945, og krigen i Stillehavet er over. Så i oppsummering, hvorfor tapt Japan? Vel, de er industrielt, ressursmessig og økonomisk langt bak USA. Og mens Japan slåss alene, slåss USA i en større allianse. Denne alliansen inkludert Storbritannia, Frankrike, Kina og Sovjetunionen. Men det viktigste var at den japanske strategien hadde mange grunnleggende svakheter. Først feilberegnet de USAs krigsvilje,
og overvurdert sin egen styrke og evne, spesielt til å utkjempe en lang krig. Og så til slutt Pearl Harbor. Håpet var at dette angrepet skulle sette den amerikanske stillehavsflåta ut av spill i lang tid. Det de i realiteten gjør, er at de synker gamle og utdaterte slagskip, og USA kan bygge nye. Så i tillegg til å ikke ha i nærheten av den militære betydningen de håpet, så førte dette overraskelsesangrepet til å samle USA rundt et felles mål, nemlig å knuse Japan.